Ah, hei Sheriff. Hei. Ja, nei, oppi her så har jeg fem brød. Jeg tenkte også at han er rett til kongen, for han er virkelig sulten I dag. Mhm. Han klirer på her. Det jo... Ja, nei, så... Det kan jo være at det har noe annet enn brød oppi dag. Altså, oh, ja. Jeg har jo med et sånn fint eple. Sånn eple? Eple som kjelden til å få tak I, altså. Ja, det går jo greit. Sier eple klirer det også, eller? Geit, det ikke eple. Jeg har... Men det brød, altså. Jeg sikker på det brød. Jeg bedre okay, jeg tror jeg skal... Jeg tror jeg kommer til å sjekke posen. Mm, nei, du trenger ikke sjekke. Nei, nei. Det brød... Ok, han inn I det. Si, sånn rent hypotetisk sett, at jeg har ikke brød opp I posen. Men du kan få den ene ikke brød tingen av meg, hvis jeg slipper gjennom. Ikke det en god idé? Ok. Ja, flott. Ja, da vil jeg ta alle da. Eller hva? Da legger jeg flaskene borte her, hvis det greit. Ja. Ok? Da gjør det. Ja, det bra. Hei, velkommen til Brettspillmentakers, første episode I 2015. Litt lenge siden siste episode nå, men nå skal jeg komme I gang igjen. I dag det Sheriff of Nottingham som står på menyen. Hvem vil spille en skurk som Sheriff of Nottingham egentlig? Vel, du vil spille det, og jeg vil spille det. Alle vil være sheriffen, og alle vil lure sheriffen. I det spillet her så skal du få inn varer inn I Nottingham. Du legger varen I en pose, og så kommer du til sheriffen som står på grensevakta, og så sier du «Jeg har fem epler I posen». Sheriffen kan gjerne sjekke som vil, men det en liten catch. Hvis han velger å sjekke posen din, og du har fem epler I posen, så må han betale det gebyr. Ja, det det riktig. Han betaler det. Så, la oss si at du ikke har fem epler, og han sjekker det. Oi! Da du som betaler han gebyr. Kanskje du har smuglegods også, I tillegg. Hvis du slipper gjennom, så får du beholde alt. Og det det som gjør spillet interessant. Det hele den der dynamikken mellom du og sheriffen og løgn. Så vi åpner eska, og så ser vi hvordan ting funker inni. Jeg må bare beklage støyen som kan oppstå til, for det skikkelig storm ute nå, og det bløffer I alle slags ventiler og vinduer og dører og sånn. Men I Sheriffen, Nothing of Nottingham, så kan du spille en rolle. Du kan være han her, som jeg vet ikke hva han for noe. Står det noe sted? Nei, men han våpensmugler sikkert. Og så har du en ostemaker, kan det stemme. Og en silkedame, en ølmann, og en baker. Dette roller som ikke har noen spesielle egenskaper, men det de du kan leve deg inn I rollen som da. Du jo helt uskyldig, du har jo faktisk et ærend inn I slottet å gjøre. Vi har flotte fløyelsposer, som har en veldig en deilig lyd. Den lyden her, den vil du lære å kjenne ganske bra. Si at det sheriff. Du har varer oppi her. Det varer som jeg mistenker deg, og at jeg ikke det du sier deg for noe. Hvis jeg gjør sånn, og du hører den lyden, da har jeg åpnet det. Da det ingen sjans å snu. Da må jeg bare sjekke like kort opp I posen og se om du snakker sant. Og den lyden der, den vil du helst unngå å høre, for du vil jo helst ikke at den åpner det. Eller vil du kanskje det? Kanskje du har lovlig gods oppi her, og du prøver å virke skyldig, sånn at han må betale likevel. Det en god mulighet. Hver spiller har et brett, og på det brettet så det bare for å organisere ting. Du har brød her, kylling her, epler og ost. Det bare for å samle kortene. Du vil ha mange kort av hver type, fordi det gir majoritet å få, du får bonus da, for å få mest av hver type. Som her I epler, de har verdier på to hver. Men hvis du har flest epler slutten av spillet, så får du 20 poeng I bonus. Eller 10 hvis du har nest mest. Det samme gjelder de andre kortene, bare litt dårligere bonuser fordi det mest epler. Her ligger alle tyvegodset ditt. Dette røde kort som du har smuglet inn. Og de skjulte da, helt til slutten av spillet. Bare du vet hva det for noe. Så, kort som vi har, det ost. Du har tyvegods brød, som verdt mer enn sånne. Og vi har andre ost, og epler har vi. Alt mulig slags gods har vi her. Og våpen og pepper, det ikke lovlig gods. Alt med rødt på, det ulovlig gods.
Jeg har da en fløyelspose som matcher brettet mitt. Og så har jeg kort på hånd. Dette kortet han har. Jeg har to ost, ut av lovlig brød, eller lovlig eple og lovlig pepper. Jeg sier at ja, må jeg ha inn osten, men jeg kan jo godt ha med meg litt eple og brød også, så jeg får ha litt majoritet der. Pepper jeg legger til side. Putter alle disse kortene her opp i posen. Passer på at sjefen ikke ser hva jeg gjør nå, og så gjør jeg sånn, den lyden der, vet du, den god. Og så gir jeg posen til sjefen. Men sjefen kommer på, ja, hva har du oppi der for noe? Har du tygods eller? Nei. Jeg har fem ost. Fem ost, ja. Ja, nei, jeg tror ikke noe på det, altså. Så, ja, altså, det er greit nok. Du kan godt få en femmer, altså, hvis du ikke åpner posen. Femmer, ja, det kom veldig fort, synes jeg. Nei, det var ikke sånn ment. Nei, det var bare egentlig bare for å være sikker på at ikke du skulle åpne. Det er litt kjedelig. Men du må bare åpne det, for da får du jo, da må du betale mer penger, så det er ikke noe problem. Ja, nei, jeg er ikke helt sikker, altså. Hei, du kan få en 50-årig av meg hvis du åpner posen hans. Oi, se her, vet du. Nå kommer det folk fra andre kanter som skal begynne å bryte. Ok, nei, du skal få 10 av meg for å ikke åpne den. Ja, jeg slipper på to til da, så hvis du åpner den, sier han. Og så, ja, jeg er ikke sikker nå, altså. Nei, jeg tar dine 10, det tror jeg det tryggeste. Og så, ja, ja. Og så, så går han vekk, gir posen tilbake, og åpner posen. Se her, vet du. Legger de der, og så, ja, jeg hadde jo to oster, så eller ikke helt. Sånn spiller. Mye av spillet går på flaks. Du trekker kort fra den bunka her, og så vet du ikke hva du får alltid. Du har 6 kort på hånd, skal jeg si, etter. Sånn, nå har jeg et eple, jeg har 2 ost, 2 rennebuer og 1 pepper. Jeg vil jo helst samle på disse her, de grønne. Det det du får bonuspoeng for, men de røde kortene er verdt mye mer per kort. Du ser, en ost er verdt 3 poeng, mens en rennebue er verdt 9 poeng. Så jeg vil gjerne ha alt, egentlig. Men, jeg ser her, her ligger det ett brød på den siden, og ett brød på den siden. Og så ligger det kanskje noen kort under, det har jeg lov til å se på. Her ligger det ett brød og et tebrød, og i bunnen ligger det ost til det fjerde kort i bunnen der. Og her, skal vi se. Her har vi også et brød, ost. Oi, her er 2 ost etter hverandre. Så det jeg kan gjøre på min tur, det alle har sjanse til å gjøre, det er kaste kort. Så da hiver jeg 1, 2, 3 kort. Kaster 3 kort. Og da kan jeg ta 3 kort. Jeg kan ta enten fra en kastebunke, eller her. Men jeg tar da brød, ost og ost. Og så legger jeg tilbake disse. Sånn. Og så etterpå, så skal jeg ta min bunke. Da legger jeg de røde over selvfølgelig for å sabotere forresten. Og legger de oppe for eksempel der. Nå har jeg plutselig fått med 4 ost i hånda mi. Og da kan jeg legge 4 ost i posten og si 4 ost. Og har 4 en samme type, det er ikke alltid sannsynlig, men det skjer utrolig ofte, egentlig. Av og til hiver du 5 kort, og så trekker du 5 herfra, og så er det 5 helt kort. Hvordan skal sjefen tro deg på det, eller ikke? Det er vanskelig å si. For sjefen, han kan se hvilke kort du hiver, og hvilke du trekker. Det er veldig viktig for sjefen at han får mest av det. Hvis ikke, så går han glipp av en stor sjanse til å finne ut hva er det du har på hånd. Hvis du trekker inn 3 høns, og du sier at du har 4 brød, ja, da vet du at du lyver. Så, her ligger en del av spillet, her ligger en del av spillet, men her, munnen din, hva du sier, hva du klarer å kommunisere ved hjelp av kroppsspråk, og bribes, altså bestikkelser, det er hele spillet. Og det er veldig kult. Spillet heter altså Sheriff of Nottingham. Det å være sheriff, det er skummelte tider. For du har ansvaret for å åpne eller ikke åpne disse posene, og du vet ikke utfallet. Du kan aldri garantere det. Og det som er så artig, det er at den ene gangen du velger å si at nei, vet du hva, nå har det vært så mye tull her hele tiden, så jeg skal ikke åpne en eneste pose denne runden. Og så åpner de posene sine etterpå, og så legger de masse røde kort foran seg. Og du tenker bare nei, åh, tenk på alt det der. Og så har du andre runden hvor du åpner nesten alle eller alle, og når alle har snakket sant i denne runden, og så må du betale masse penger i straffegebyr til de. Det er også sånn der, nei. Så det å være sheriff, det er vanskelig, men det er også det gøy. Og i tillegg så er det gøy å ikke være sheriff. Så spillet funker veldig bra. Sheriffen går på grunngang. Du leverer her sheriffen 2 ganger i løpet av spillet. Og du må bløffe så godt du kan, og ha flaks selvfølgelig med korthandlet. Hvis du får 5 brød hele tiden, så har du 5 brød. Det er jo genialt, da har du jo flertall på det hele tiden. Og sheriffen begynner å tro det er mindre og mindre, eller mer og mer, det spørs litt hvordan de går. Jeg synes det er et
Veldig kul spill, og det spilles på ja, en time, halvannen. Hvis det fem spillere, så det maks da. Men spiller du på tre spillere, så går det under en time i hvert fall. Det et utrolig artig spill. Anbefales sterkt, og det bare gøy, altså. Det underholdende, så enkelt det. Ok, det var årets første anbefaling i Brettspill med Takas. Jeg håper å se deg igjen i neste episode, og så får du ha det fint inntil da.